Noen er 170 millioner år over termin. Men nå er livmoren på bristepunktet. Salt, jern og ild presser seg. Jeg visste at dere skulle komme hit. Jeg har sett dere gjenskinnet av havet, av himmelen, i brønnen. Dere har gått hele livet for å komme hit, til dette evighetssekundet, til denne knuten, dette mellomrommet.